skulle ha Lukas Bergfeldt da? Ja, første året. Altså, jeg trodde jeg hadde sett en dritta person før det. Sånn som Benjamin på den ene festen i fadderuka, liksom. Den ene festen, ja. Fy faen, ass. Benjamin. Ingenting i forhold. Festen hadde faen meg vært i 2 timer, og Lukas hadde prøvd seg på alle jentene. Og alle gutta. Ja, det var gode tider, da. Ja. Men jeg trodde seriøst at Lukas skulle dø. Lukas! Hvor faen meg våkne? Lukas! Mom, går det bra, eller? Ja. Det er Benjamin. Hæ? Hvorfor sa du ikke at han skulle komme? Jeg bare glemte å si det, ok? Ja, ikke sant? Greit. Halla, bro. Halla, mann. Det er lenge siden. Ja, ass. Og du, jeg sa du koset deg, da. Ja, og på slipfest, vet. Hvordan gikk det? Nei, jeg ble 2 stykker. Nei, du er faen ikke sann, ass. Halla, Thomas. Halla. Hvordan går det med deg, jo? Bra. Hva med deg? Nei, det går jo bra med meg, da. Men, gutta, jeg har noen nyheter, som jeg ikke tror du kommer til å være så stor fan av, Thomas. Ok. Spytt ut da, mann. Jeg pulte av Mali. Mann, hva faen? Altså, hva faen? Du, jeg visste du var keen og sånt da, men la oss være ærlig, du hadde jo virkelig aldri en sjanse. Fuck deg, mann. Bro, it's not that deep, mann. Du kan ikke bare benekte han og pulle hvem han vil. Dere var ikke sammen eller noe heller. Ja, det var alt for i dag, dere. Nå, neste tema, neste onsdag, det er fredsbevegelsen i Europa. Ja, og takk for i dag. Du, jeg skjønner at du er frustrert nå. Men kan vi ikke snakke om det da? Så jeg antar at du hadde begynt å få følelser likevel? Jeg vet ikke lenger. Det er bare så jævlig dårlig gjort. Ja, men jeg tror ikke han mente noe med det da. Å jo, han visste nøyaktig hvor interessert jeg var henne. Ja, det gir jo litt mening da, for han har egentlig aldri behandlet det med noe respekt. Jeg skjønner ikke hvorfor han er sånn mot akkurat meg. Han har vært så konstant i flere måneder, og jeg har ikke hørt en dritt mot han. Ja, han er en drittsekk mot de fleste, men jeg har merket at han er ekstra jævlig mot deg. Men det er det da. Det virker som om du er den eneste som forstår hvordan det er for meg, og i det hele tatt ligger merke til det greiene der. Og det hjelper ikke at Felix switcher personligheten helt ned med Benjamin. Jeg vet ikke om det er for å gjøre meg sjalu eller hva det er, men han blir jo en helt annen person. Ja, jeg har også merket det. Men det er egentlig bare ren usikkerhet fra hans side, da. Det er helt sikkert. Ja, det er vel det samme med vennene min. Definitivt, men du burde ta det på en Felix, da. Jeg kjenner jo han karen der. Han kommer jo faen ikke til å endre seg. Han kommer til å si at han skal være, men bare... Åh! Ja, men du, kan du bare love ikke å lage en sånn stort drama ut av alt det her? For hvis du bare snakker med Felix før den festen i morgen, så kommer han til å se din. Og han kommer ikke til å begynne å backe opp Benjamin når han begynner å kødde med deg heller. Så jeg er sikker på at dette kan løses på en helt civilisert måte. Ja, det kan nok det. Men nå må vi tåle noe, da. Jeg kan ikke bare tilpasse hele væremåten min for at du skal ha det så jævla bra hele tiden. Det er ikke det jeg sier. Ja, men det er greit, det. Hvis vi har spesialbehandling, så er det det vi skal få. Mann, det er ikke det jeg snakker med i det hele tatt. Det jeg mener, som Josefine også har lagt merke til, er at sånn du er med Benjamin min ikke er sånn. Halla. Halla. Få se, mann. Lenge siden. Lenge siden. Halla. Thomas. Varus. Da er det bare å komme inn. Jeg kan bare love meg at det ikke blir noe bullshit, ikke? Ja, det er greit, ok? Hva sa du da?
Sigmund de andre. Skal du bli med? Ja, jeg kommer ut etterpå. Ok. Nei, du, vi skulle ikke bare tatt oss litt sånn... Ja, men se på han karen her, da. Han er så veldig god ute. Nei, du, i faen, da. Kan jeg også ta, eller? Greit. Varsågod. Tusen hjertelig. Skål for det fjerde ligget dette semesteret. Skål. Hva? Hva med deg, da? Nei, du kunne gått bedre, ass. Bare to. Ja, det er jeg innenfor. Puller du, så puller du, liksom. Ja, puller du, så puller du. Fy faen, du kan, ass. Fy faen, da. Sorry, Thomas. Jeg må bare si det. Du er jævlig lett å fucke rundt med. Først Amalie, og så den visken der. Nei, sorry, Thomas. Jeg har jo et poeng. Ja, fuck deg også, man. Jeg gidder ikke når jeg stikker. Nei, du, jeg bare kødde med deg. Ikke gå! Amalie, de kommer etterpå. Så du han, eller? Han er så lettlurt. Fy faen, for en taper. A lonesome star in a bitter sky. I hear the hungry ghosts calling out in the night. Just a couple victims of this brutal reprise. Am I strong enough to let things just die? Can I leave well enough for